er ikke til å legge skjul på at det er mange fordeler ved å bo i storbyen. Men også mange ulemper, som for eksempel å finne parkeringsplass. I denne gata her for eksempel skulle jeg gjerne parkert, men har du en vanlig jobb, slutter klokka fem, så er det bare å glemme. For mindre du er hjemmeværende, eller typen som drar hjem fra jobb klokka halv tre, så er sjansen for å finne parkeringsplass i byen lik null. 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 Men jeg har et tips. Det må bli mellom oss to, men hvis du følger med de neste fem minuttene nå, skal jeg love deg at du aldri trenger å lete etter parkeringsplass igjen. Det eneste du trenger er en plastmatte, en papirrull, saks, teip, liten kniv. Lag en sjablong av papiret og legg det over plastmatten. Fyll deretter sjablongen med hvit maling og la det tørke. Vi legger matten ut på en tilfeldig parkeringsplass for å vise hvor effektivt dette er. Som de fleste har lagt merke til, står handicap-parkeringsplassene ofte tomme. Men uten parkeringsbevis for disse plassene, så kan du ikke benytte dem. Det vi nå har gjort er å lage en mobil handicap-parkeringsplass. Merket holder andre bilister unna. Og matten kan fjernes når du har parkert, for å unngå at du selv får bot. Som dere ser, ble plassen stående ubrukt hele dagen, og jeg kan parkere trygt når jeg kommer hjem fra jobb. Ønsker du selv å benytte deg av dette trikset, kan du finne hele instruksjonsvideoen på våre Facebook-sider.